Senterputnykk. Ja, det er Lars Birkelund som ringer. Hei. Ja, du deler NTB Syria-dekning. Ja. Ja, kan du svare på det, eller? Ja, det spørs hva spørsmålet ditt er. Ja, og hva er ditt navn? Mitt navn er Solveig Svendsen. Ja. Nei, for jeg sendte en mail til dere, ja, for et par uker siden, tenker jeg. Du heter Birkeli, hva er det da? Birkelund. Birkelund, ok. Ja. For jeg sendte en mail hvor jeg kom med noen kommentarer til deres såkalte faktaboks. Fordi den er jo mange medier som bruker, blant annet NRK i det tilfellet her, da. Så, jeg vet ikke om du har den mailen foran deg, men jeg ser jo at NTB stadig påstår at denne krigen i Syria begynte med at regimet satt inn hæren og snikskytter mot fredelige demonstranter. Jeg synes det er veldig skuffende at NTB ikke etter 5 år har fått med seg at disse demonstrasjonene var alt annet enn fredelige. Det finnes jo mange vitnesbyrd på det, at det var folk som skjøt på både politi og demonstranter i Syria under innledningen til denne krigen. Ok. Ja. Ja, det er notert at du mener det. Ja, mener. Det finnes en rekke vitnesbyrd på det, som derfor er det veldig rart at NTB fortsatt hevder at dette var fredelige demonstrasjoner, at det var regimet som skjøt på såkalt fredelige demonstranter. Det er et etablert faktum, det er noe mer å diskutere enn det. Hvis du har sendt en e-post, så er det notert. Unnskyld? Og nå har jeg også notert oppfølgingen, ja, og jeg takker deg for... Men du, hva er det du sa? Du sa hva var det som var et etablert faktum, sa du? At Bashar al-Assads regime skjøt mot fredelige demonstranter i mars 2011. Altså, det finnes jo massevis av vitnesbyrd på at det var alt annet enn fredelig. Så hvordan kan dere se borti fra de vitnesbyrdene? Det er ulike oppfatninger om hvordan det utvikler seg i Syria fra våren 2011. Ja, riktig. Og det respekterer vi. Ja, men det gjør jo ikke det når dere bare tror på den ene parten i en konflikt. Nei, det finnes mange offisielle kilder på det der. Av mange offisielle kilder, men det finnes også massevis av vitnesbyrd på det motsatte. Og også et spørsmål til. Dere kalte i en Aftenposten i dag, så er det en NTB-artikler som hevder at... Hvis du går sånn i detalj, så må du nesten sende en e-post til, fordi jeg sitter med en veldig full innboks her, og... Ja, nei, for jeg sier at... Og veldig mye annet, men jeg har ikke tid til å diskutere Syria-opprøret med det, altså. Nei, men jeg sier at... Men takk for innspillet. Ja, men jeg synes at du kunne svare på et spørsmål til for å legge på, og det er at i senest i dag så sier jeg at dere kaller Syrian Defense Force for en nøytral og upartisk organisasjon. Men hvordan kan dere hevde det? Har dere helt tatt sjekket nettsidene deres? Fordi der står det jo at de legger jo all skylda på krigen for regjeringen i Syria. De sier det de kaller altså regjeringen i Syria for et brutalt regime, et diktator som har all skylda for krigen. Og så hevder dere likevel at dette er en nøytral organisasjon. Ja, det er akkurat den som jeg gjør. Kom direkte fra nyhetsbyrået AFP, som vi baserte den meldingen på. Så dere sjekker... Tusen hjertelig takk. Dere sjekker...